Stavanger, the most beautiful city in Norge. Bruddet på billedsambandet med Norge er nå utbedret, og værbildene er på plass. Sånn ser det ut, eller så det ut i morgentimene på Vardeneset. Det er jo ikke akkurat veldig lyse himmel da. Og det er jo sendt ut, holdt på å si, katastrofevarsel for regnmengder og vindmengder og temperatur og det hele kommende døgn. Så jeg er for så veldig glad at jeg ikke er i Stavanger. Bare se nå, nå kommer langtidsvarslet. Og det som dessverre ikke viser seg godt der på det langtidsvarslet, det er vindstyrken. Men jeg fikk jo nettopp varsel om at det skulle være veldig mye vind, og at kjøleeffekten dermed skulle være stor. Ja, jeg får håpe at det går i likeste laget. Men det så jo voldsomt trist ut, altså. Det så jo forferdelig trist ut. Og se hvor kaldt det er. Dere får ha en riktig god lille lørdag. Gå papiren og kos dere. Det er jo alltid en kjekk plass å gå på lille lørdag. De har ganske raskt nettverk. Passordet på nettverket de ser 1001 natt. Så nå vet du det. Ha en riktig, riktig god onsdag, alle sammen. Imagine that.